Hvordan ville det sett ut om Tesla eller Apple hadde bygd ditt nye hjem? Det vet vi ikke, men vi i Arkanova vi har samlet all ledende teknologi for å bygge morgendagens bolig i dag. Dette er Verksbyen. Verksbyen er en ny, smart og bærekraftig bydel på over 1500 boliger, hvor alle boligene er drevet med solenergi. Alle boligene i Verksbyen leveres med vår innovative og markedsledende Future Living-standard. Future Living er morgendagens boligstandard i dag, og den består av tre områder, hvor det første er solenergi. Det er jo en fantastisk historie. Arkanova og Verksbyen har vist at det faktisk går an. Så det er andre som sier at ikke jeg gjorde det først. Og siden vi er med på den, så synes vi det selvfølgelig ekstra artig å kunne dra frem og si at ja, men vi var med. Vi var der når det skjedde skikkelig første gang. Teknisk funker det, og det er klima- og miljømessig bærekraft helt riktig. Det synes vi er bra. Veggen her består av solfangere, og gjennom alle disse solfangerne så går det vann. Og det vannet det varmes opp av solen før vannet går inn i alle gulvene og varmer opp boligen din. Så når du ligger på gulvet ditt og du leker med barna eller barnebarna dine, du kjenner en god og lun varme fra gulvet, da er det varmen fra sola du kjenner. Og når du tar en dusj, så får du en klem ifra solen. I tillegg så består absolutt hele taket av solceller, og deler av fasaden av solceller integrert inn i seg. De tar solstrålene og forvandler dem til ren strøm som kommer ut her, gjennom dine stikkontakter. Så når du vil se på TV-en, så er det solen som gir liv til alt du ser. Den andre delen i Future Living er smarthus. Det er utrolig motiverende for å være med i et sånt prosjekt, der en utbygger egentlig tenker ikke bare sånn hva er mulig nå, men hvordan er det fremtidens hjem når disse står ferdig om noen år? Hva er det drømmescenarioet av alle muligheter vi har nå, i stedet for å tenke bare minimum? Så her har de virkelig gått all in, og det synes vi er utrolig, utrolig spennende. Dine screens og lyset ditt og gulvvarmen og ventilasjon og inngangsdøren din er koblet på smarthuset, så du kan styre det med din mobiltelefon. Den tredje og siste delen i Future Living er grønn byggestandard. Delfeltet Capion Park er det første leilighetsprosjektet i Verksbyen. Dette er høyhus hvor både leilighetene og bæresystemet er bygd i tre. Og det er bygd med passivhusstandard. Dette ser vi fysisk i vindueskarmen, hvor vi ser de dype veggene. Og vi kan ane det i taket, hvor vi ikke ser noen betongskjøter. Capion Park kommer antageligvis til å bli Norges første boligprosjekt som er innenfor FNs klimamål for 2030. For en bærekraftig verden. Visjonen er å ta klima og miljø på alvor, og ta det her til boligbransjen, og bygge bærekraftige grønne boliger, som vi er med og tar et samfunnsansvar, og møte denne energi- og miljøbevisstheten som vi opplever hos våre kjøpere i dag. For å forsterke det grønne skiftet som vi er med på, så har vi ekstra fokus på uteområdene. I Verksbyen så leverer vi framtidens boligstandard inne, kombinert med markedets høyeste leveranse ute. Kanskje er det derfor at Verksbyen har det raskeste salgstempoet av nye boliger i Fredrikstad.
Og kanskje er det derfor at over halvparten av kjøperne i Bergsbyen er tilflyttere til Østsiden.